Vi skal til Hafslund. Hafslund er mer enn bare en av Norges vakreste hovedgårder. Det er også en bedrift vi alle kjenner veldig godt. Vi skal være med på nok en skyreise. Hafslunds skyreise som startet i 2020. Og reiseleder er produkteieren for dette området i Statnett. Han skal dele litt av sin dagbok fra denne reisen. Ta vel imot Niklas Dønåsen. Yeah, tusen takk. Before I start, does anybody want me to do this presentation in English or is Norwegian okay? Veldig bra, da blir det norsk. Ha det. Tusen takk, så jeg heter Niklas Dønåsen og er da produkteier i Hafslund Eco Vannkraft for et produkt som heter Fundament. Fundament er da Hafslunds første storsatsing innenfor skyteknologi. Det var altså første gang at Hafslund står for all utvikling på egen hånd, så det er 100% egen utvikling. Og da jeg begynte å jobbe på Fundament, da tenkte jeg bare sånn, wow, dette er spennende. Dette må dokumenteres, jeg må skrive en dagbok. Så det er det jeg gjorde, og i løpet av de neste 20 minuttene har jeg egentlig lyst til å ta dere med på denne reisen, og vise noen utvalgte sider fra denne dagboken, og ja, dele noen erfaringer som jeg har gjort. Yes. Så da går vi egentlig bare rett på og åpner dagboka da på en fin høstdag 2020. For da ble jeg intervjuet for en posisjon som kraftanalytiker hos Hafslund. Og det er første gang da jeg hørte om fundamentprosjektet. Og fundamentprosjektet det handler egentlig om hvilke verktøy og systemer skal vi bruke for langsiktige prisprognoser. Visjonen da er at vi skal kvitte oss med alle de gamle teknologiene og systemene og bare ta i bruk moderne skyteknologi. Og visjonen er rett og slett at det skulle være så enkelt at du kunne oppdatere en prisprognose når som helst, hvor som helst. Det skal være så enkelt at du bare tar opp mobilen din, logger deg på en hjemmeside, gjør noen endringer i en modellkonfigurasjon, klikker på start, og resten håndteres automatisk. Og denne visjonen, jeg tror den kommer enda tydeligere fram på det bildet her da, som er fra prosjektoppstart i 2020. For da ser dere denne veldig fine plattformen som vi bygger i Fundament. Det er også en av de grunnene hvorfor det heter Fundament. Og den skulle da håndtere egentlig alt fra datainnsamling og sikre god datakvalitet, til å kjøre disse modellene automatisk og eventdrevet, fram til at man skulle også kunne visualisere disse resultatene. Og denne plattformen den skal være såpass fleksibel at du egentlig kan ta alle disse byggeklossene som man ser her, som er de forskjellige prisprognosemodellene som vi bruker, som EMPS, TMA, Prodrisk. Og du kunne bare sette disse byggeklossene på plattformen, men på et tidspunkt når du ikke har lyst til å bruke for eksempel Prodrisk lenger, da kunne du bare fjerne den byggeklossen og sette på en ny byggekloss som man ser her bak med den grønne som ikke har noen navn enda. Og i tillegg skal fundamentet egentlig være en sånn modellerings-sandkasse for analytikerne våre. Så dere ser jo da tre veldig glade analytikere. Til og med bruker laser. Yes, ha. Og alle tre koser seg på den EMPS-byggeklossen, fordi alle tre bare leker litt med sin modellkonfigurasjon. Og lager prisprognoser, men tester også nye analyseideer som de har lyst til å se om det funker. Så det var kort om fundament, og hva fundament skal være, og hva vi jobber med. Da hopper vi tilbake til dagboka mi, går litt frem i tid. Tar jo alltid litt tid fra intervju til første dag på jobb. Men nå er vi inn i min første uke hos Hafslund. Og som det alltid er på en ny jobb, ikke sant? Masse ny informasjon, skikkelig sånn information overload. Så det var det også for meg. Men en av de første samtalene som jeg hadde, det var med Ole, virksomhetsarkitekten vår da. Hvor han fortalte meg litt om Hafslunds IT-strategi. Og jeg tenkte, jeg kan jo ta med denne sliden her, for da kan dere gjenoppleve den samtalen jeg hadde med Ole for nå litt over 2 år siden, sammen med meg her nå. For det er akkurat denne sliden som Ole også brukte for å fortelle meg litt om disse noen sentrale IT-prinsipper som vi har i Hafslund. På den første prinsippet handler litt om hva er det som driver verdiskapning? Er det forretningsdrevet, eller er det teknologidrevet? Og da er vi litt som på den venstre siden her, at vi sier det er forretningen som styrer og prioriterer hvilke prosjekter skal vi gjennomføre.
og IT har en sånn fasilitatorrolle. Neste prinsippet handler litt om, skal vi ta IT-beslutninger og hvilke teknologier vi bruker? Skal vi ta det sentralt, eller skal vi ta det mer lokalt i teamene og i prosjektene? Og da er vi mer på den lokale siden, at IT- eller teknologivalg tas i prosjektene. Prinsippet om hvor mye skal vi drive med egenutvikling. Da er vi mer på den siden at vi skal prøve å kjøpe og ta i bruk hyllevare i veldig stor grad. Men da hvor vi ser at vi kan skape noe konkurransefortrinn, da driver vi med egenutvikling og legger på et ekstra lag. Men selvfølgelig finnes det noen tjenester som må, eller som må standardiseres og sentralstyres. Og helt til slutt, det er kanskje ikke veldig overraskende, har vi selvfølgelig en høy kostnadsfokus. Så vi må alltid ha en god business case hvis vi skal ta i bruk ny teknologi. Så det var akkurat det Ole og jeg snakket om for litt over 2 år siden. Da. Men nok om det, nå kommer vi tilbake til dagboka mi og blar litt videre og kommer da et par uker fram i tid hvor jeg fikk min første oppgave i det fundamentprosjektet. Og det handlet om var at vi måtte få tak i noen tidsseriedata fra strømbørsen Nopol. Og jeg googlet litt og fant en god løsning som heter Azure Functions, som handler om å automatisere små oppgaver i sky. Så jeg fikk implementert det, funket veldig fint, var også veldig tilfredsstillende, fordi når du går inn i Azure Portal og bare ser at den funksjonen er kjørt, da får du masse sånne grønne haker. Det er veldig fint. Noen dager etterpå var det ikke helt så fint lenger, fordi da startet det å feile, og da fikk du ingen grønne haker lenger. Da hadde du bare masse røde kryss, så det var litt frustrerende. Og det var rett og slett fordi jeg hadde puttet for mye logikk inn i samme funksjon. Azure Functions har dessverre sånn timeout limit på 10 minutter. Men ikke for tvil, eller jeg gjorde det ikke, bare noen minutter. Fordi jeg fant en ny løsning som hadde en spesial variant av Azure Functions som heter Durable Azure Functions. Og det den egentlig gjør er at den deler opp jobben på masse små underliggende Azure Functions, og på den måten unngår du den timeout-problemstillingen. Så det er veldig fint. Det fungerte veldig bra, veldig lenge. Det fungerte faktisk så bra og så lenge at vi kan hoppe ganske langt fram i dagboka mi og komme fram til 11. september 2022. For det er det som skjedde da, at vi fikk en ny utvikler på fundamentlaget, Hans Jørgen. Og Hans Jørgen, han er helt rå. Men en av mange grunner hvorfor han er helt rå utvikler, er jo fordi han kunne Kubernetes. Og det vi gjorde da, var at vi bestemte oss å flytte alle mine Azure Functions, alle disse app-services som vi hadde som kjørte på individuelle app-service-plans, og også noen virtuelle maskiner, alt dette flyttet vi inn i Kubernetes. Så det betyr at vi kunne håndtere alle tjenestene våre på en og samme måte, og ha de samlet ett sted. Veldig fint. Hverdagen ble mye lettere etter vi gjorde det. Og denne beslutningen da, den tok vi i teamet vårt, fordi vi har denne beslutningsmyndigheten, ifølge disse IT-prinsippene, at vi har veldig mye beslutningsmyndighet i teamene. Så det var fundamentprosjektet som bestemte seg for å gå for Kubernetes. Men siden det var en såpass stor beslutning, og ingen i Hafslund hadde noen erfaring om Kubernetes fra før, tok vi også en runde inn i arkitekturforumet vårt, hvor vi diskuterte det. Men etter vi fikk tommel opp da, implementerte vi, og er kjempefornøyde med det. Og da er vi egentlig tilbake at vi måtte bare skrive om den koden en gang til å være en sånn helt vanlig Python-funksjon igjen. Så hva er noen av disse key learning points fra det da? Første, vi bruker hyllevare hvor vi kan. Det er ikke noe vits for oss å utvikle en egen scheduler, task scheduler. Der finnes det veldig gode programvarer fra Azure. Så det er ikke da vi klarer å skape et ekstra eller konkurransefortrinn. Vi tar raske beslutninger, og vi lærer raskt og prøver å lære raskt. Så vi typisk når vi har en utfordring, vurderer vi potensielle løsninger og diskuterer dem. Men med en gang vi finner en løsning som passer inn i arkitekturen vår, og som vi mener løser det problemet vi har, da tester vi det ut. Og det som er utrolig fint og også veldig motiverende med det hele, da, er jo da at utviklere våre de kan pitche egne løsningsforslag. Og det har for eksempel ført til at vi nå i det siste har utvidet tekstdekken vår med programmeringsspråket Rust, fordi vi måtte skrive noen utvidelser som passet både til Python og C-sharp-koden vår.
Og det opplever jeg, og det vet jeg at utviklerne våre opplever det som veldig motiverende at de kan komme med egne løsningsforslag. Som da også faktisk implementeres. Tredje learning point er det utrolig viktig å dele erfaringene våre med andre teams og prosjekter. For det er en potensiell nedside med denne IT-strategien vår er jo da at hvis du legger veldig mye beslutningsmyndighetene i prosjektene, da kan det ende opp med at hvert prosjekt og hvert team bare tar i bruk forskjellige typer teknologi. Men hvis du er flink til å dele erfaringene dine, da fører det til at de teamene og de prosjektene som har samme behov, tar også i bruk samme teknologi. Da tenker jeg på tide å komme tilbake til dagboka. Og da er vi igjen på en veldig fin høstdag. Det er bare etter med en høstsesong som fungerer veldig bra for meg. Høst 2020 ble jeg ansatt i Hafslund. Høst 2022 fikk jeg stilling som produkteier i Fundament. Så det er veldig fint. Så fordi det var høst i fjor da, hvor vi diskuterte at Fundament skulle gå over fra å være et prosjekt til å være et produktutviklingsløp. Og det betydde jo da at vi ikke lenger trengte å ha en prosjektleder. Nå skulle vi ha en produkteier. Og jeg skal være helt ærlig, da jeg først hørte om det, tenkte jeg sånn, ja ja, men hva er egentlig forskjell? Prosjektleder, produkter, ja. Men jeg fant nå ut i de siste par månedene at det er faktisk en forskjell. Det er en del forskjeller. Blant annet for eksempel at det er mye større fokus på product discovery, og mye mindre fokus på delivery. Men det er selvfølgelig også viktig. Og mange andre. Så bare kom og snakk med meg i pausen hvis dere har lyst å høre mer om mine erfaringer da. Og den oppstarten da, i min nye rolle som produkteier, det var også litt av en pangstart. For det tok bare et par uker før jeg ble intervjuet som en del av Hafslunds ekstern revisjon for informasjonssikkerhet. Og da ble jeg intervjuet for litt over en time og måtte snakke om alt mulig fra patching, penetrasjonstesting, automatiske scanner og så videre. Og en sånn erfaring, sånn, uansett hvor mange sikkerhetstiltak du har implementert, en sånn erfaring får deg til å tenke, er det noe mer du bør gjøre, eller kunne gjøre? Og det er også en direkte konsekvens av den IT-strategien som vi har, som legger veldig mye ansvar ut på, prosjektene og teamene. At det er du som er ansvarlig for å sikre at du bygger en sikker løsning. Så jeg som produkter er direkte ansvarlig for å sikre at fundamentplattform, den er sikker, den funker. Og det er litt sånn den tankegang med «with great power comes great responsibility». Så hva er noen nøkkel- eller key learning points da? For det første, og jeg vet jeg gjentar det, men det er et viktig poeng. Vi bruker hyllevare, også når det gjelder sikkerhet på sikkerhetsfronten. Men det kan hende at vi gjør noen tilpassninger, som vi for eksempel har gjort med de container-based imagene som vi bruker. Sikkerhet er utrolig komplisert. Bare for eksempel da, den hvordan man skal bruke scopes og app-roller for tilgangsstyring i Azure. Det har vært litt av en reise for hele teamet, og spesielt også for meg, å forstå det. Og da tenker jeg sånn, uansett hvor lærerik denne reisen har vært, det tenker jeg ikke alle teamene og alle prosjektene må gå gjennom. Da er det fint å sentralisere sånne tjenester, og i hvert fall tilby noe sentral veiledning. Og det er vi heldigvis ferdig med å bygge opp med det Azure Landingsson-prosjektet som er pågående nå i Hafslund. Så det blir veldig kult. Det gleder meg til. Og en tredje learning point er jo da sikkerhet er dyrt. Så spesielt hvis du skal håndtere sikkerhet i hvert prosjekt separat. Altså bare for å se hva som for eksempel det koster for beskyttelse mot DDoS-angrep. Det er fint å kunne sentralisere noe sånt, og det blir enda en fordel med å ha en felles Azure Landingszone som vi skal få. Så som dere hører nå, jeg gleder meg veldig til Azure Landingszone i Hafslund. Det blir fint. Hvis jeg skal prøve å oppsummere litt sånn hva jeg har snakket nå om de siste 14 minuttene, da har jeg lyst til å starte med et til IT-prinsipp som jeg snakket med Ole om for litt over 2 år siden, og det er med security by design. Så det er at du skal tenke på sikkerhet helt fra design frem til implementasjon. Og det er et veldig fint prinsipp. Men siden vi legger såpass mye ansvar og beslutningsmyndigheter ut til teamene og prosjektene, er det også vårt ansvar til å følge dette opp og sikre på å spørre oss hele tiden selv, er dette egentlig en sikker løsning? For det er ikke sånn at Ole går rundt hver dag på kontoret og spør meg,
Niklas, har du tenkt på security by design? Det må man tenke på selv. Product discovery, å virkelig forstå hva kundene dine har lyst på, hva slags behov de har. Det er helt avgjørende for å ta de riktige teknologivalgene og bygge en arkitektur som understøtter fremtidig utviklingsbehov. Fundament, som dere kanskje har skjønt, som dere litt skisserte hva vi bygger og skal bygge videre i fundament, er et utrolig stort scope. Men det som har funket veldig bra for oss, at vi hadde et team, og har fortsatt et team, som sitter på all den kompetansen vi trenger for å utvikle det selv. Og i tillegg har vi en IT-strategi som gir oss beslutningsmyndighet til å ta de valgene vi må ta. Så det har ført til at vi har klart å opprettholde en ganske høy utviklingshastighet. Og har kommet, vil jeg si, relativt langt, men selvfølgelig er det alltid mer man kan gjøre. Det siste her, at nok en gang vi bruker hyllevare, men der hvor vi ser at vi kan skape et konkurransefortrinn, da legger vi til litt egenutvikling. Og det gjelder ikke bare skytjenester fra Asha, men det gjelder også for eksempel disse prisprognosemodellene som jeg viste innledningsvis på den figuren EMPS, TMR, Prodrisk. Så der kan vi også legger vi også til litt egenutvikling for å gjøre det enda smartere. Og helt på tampen, det hadde jeg lyst til å trekke frem egentlig et personlig høydepunkt fra min fundamentreise, og det handler litt om det fundament også har gjort i løpet av de siste 2-3 årene, er jo at fundament har laget og skapt et utviklingsmiljø i Hafslund, og det har vært utrolig kult å si og se. Og et resultat fra dette utviklingsmiljøet kunne vi observere bare forrige uke, hvor Hafslund arrangerte sin aller første hackathon, og jeg fikk dratt på min aller første hackathon, så det var utrolig gøy. Jeg tok med 2 stemningsbilder fra laget mitt, lag E. Det er et par timer før midnatt, hvor energinivået var fortsatt høyt. Dere kan gjette hva som kommer nå. Etter midnatt var det ikke helt så fullt energinivå. Så, takk for meg. Vi har tid til noen spørsmål, muligens. Hvis det er noen nå, ellers er det selvfølgelig også bra å ta tak i meg i pausen, eller snakke med noen av mine kollegaer. Jeg vet at det er ganske mange fra Hafslund her i dag.